Ja, jeg nøyest å køre fra. Onker har skrivet til min, han gav vinner, har skrivet til min, og vi har gjort et video om eting av blåe, til at etta blå. Vi vet at vi føringer vid etta blåpilso, og det er gammalt, og så er det her at somme kristen har at her, og vi ser at vi skulle ikke etta blå, tog Guds ord sier det, og som skilja til ørvuse. Og jeg av tog leiren som skiljer til ørvuse. Jeg har ikke møte tog at etta blå, og nu vil vi ha som video noen grøya fra kvøy. Og Bibelen sier til flere ferier, akkurat tog en tåsar om hetta, at ein heldet til at han ikke skal ete hatt og hatt, han vil bare ete oster til dømes, og en annan kan ete hva som helst. Og så sier Guds ord at let ikke han som eter døme at han som ikke eter, og øvot. Og at det som du gjør til vi trygg i fri gode, så som du kjenner det, og døm ikke annor, hver skulle vi byrja? Jeg halde vi byrja fra gjerningen Apostlarna 15, Apostlarrai i Jerusalem. Tar gau hese rad til høytninga-kristin, høyr. Tar skriva dem noen brev, høytningar som var kommet til trunna av Krist, kvært pustar skulle fyrir halda seg, anker var ferdig ut, og søtte seg være ferdig fra apostlene, men det var det ikke. Apostlene hadde ikke kjent det, og tar hadde sagt at det skulle omskjerast, og halda mauselov for å være frelst. Det er ikke rett. Vi er frelst, øyne og aløyne vi, som det sier her i Gjerningen Apostlarna 15:11. Men vi trykker at jeg kunne nøye Jesu Krist skulle vi være frelster, enn ta ønsk og tøyr. Jødaner og høytninganer akkurat lykka, av nøye Jesu Krist. Vi trykker Jesus Krist, og hans er fullgjørt av versk. Er ikke legge træt, her mangler ikke til fullgjørst. Men så djeva tøymen hese råd allikevel. Og i vers 20. Men tid skrivet tøymon tøyr halte seg fra øvrønskanon av skorgodon, og fra siløyse, og fra lodom kvaldon, og fra blaue. Hvor skriva der her tingene her? Skorgodon, ja. Det hadde vært høytningar, det hadde tilbyr skorgodar, avgodar. Og alle stedene i høytene høymen i Grekaland, her var tempel i alle som bor i noen, og alt falt ikke for ned tempelet, og utenfor disse templene var bor. Så at i templene slatra av der djør, veggrar og anna, og det ble flett, og så ble det lagt ut av bårene, så prestene er ut og avvust, men så ble hitt selt, som et ting slatoffra skorgode. Og medan det hadde vært høytningar, så hadde det ikke lot og isen her, og ete, og vi tog lot ikke og isen avgoden, og tro det skildo. Og blau, og isen, det drukk og blau, og til hver ta blau som var halka en avgode, og som de ta lot hauget de uittog. Og Bibelen tåsar om det at det som høytningene slatoffra skorgodon slatoffra det ikke til Guds, men til djevla. Og så sier han Paulus her for jeg kan tutjo, at de ville ikke haft at de skulle ha samfunnet vi bor djevla. De kunne ikke ete av bor i herrans og bor i djevla. Og her det til at det kvosset du ete da. Eter du da som et ting slatoffra djevlun, så teker du lot ut hui. Men eter du da bare som kjøtt, ja, som vi halte til, det ligger oss på den her, men det gjør meg kvarsi til da fra jeg skjer jeg pettias ned, og eter det bare som mat, så gjør det kvarsi til etla fra. Det skjer at det slett ikke. Det han som ut her, hele anden som bor ut her, han sterskere enn alt, og at han opphever alt. Men hever du da på nekra mat og ut i hjertet at tog hjertet ikke lot og i tilbyanene av
en avisen avgode, så det gale. Så det gale, sagt du, ting du bare synd, ta det kunne spårast atter til brot og øyt av tom tutsi bovunnen. Så det synd. Det første bøyen at det skal angan annan god heva enn Herran. Og etter du ting og drekker blau som offret til en avgod som te, så tenker du lot i tilbyan av en avgode, og te til en djevel. Annakors djevelen sjalvan etla til en etla anda. Så tenker du lot ut hui, og det kommer i det. Så er det til vi hjärsta gjerra, og til vi trygg a gjerra. Nå røyner jeg lette til skiljes til tingene. Skolgodon og siløyse, så er det templene høyde ofta tempelskøtjer. Og i tempelen øyne for menn, og vi genton og skøtjon. Det var øyne en pastor av atlensen her, jeg ser avgoda tilbyanene. Så sier han fra loton kvalton. Jeg vet ikke rettelig, men det øyne i samband vi offringene, det kjøttet som det auto. Og hvor det kvalto, det vet jeg ikke, men jeg vil hørst nek om det at djaur som dør en rævlig en deia, ta for adrenalin ut i kjøttet, og kjøttet ikke godt at etta, det ikke frukst. Det kan være farlig på en måte. Men øyne i Mauselau stender at de skulle ikke eta nekka som var dett av seg sjálvun. Det skulle slaktast, og så skulle det flettast og det. Du skulle ikke eta en gøyd, eller nekka som la her til å være dett i 2 der utanfor, eller nekka tøymar. Var det dett av seg sjálvun så skulle det bøynas 4, ikke etast. Det er alltid hanker samme visen her. Og så sier han, og fra blaue. Men jeg alltid disse 4 tingene han nevner her, de knyta saman, og de hava vi tar fyrru goda dirskan, som er avgoda dirskan, at gjerra. Det har vi til at gjerra. Det skulle det komme fra. Og hva standa det nu i? Ja, til det som vi lauser i vers 11. Men vi tryggva at jøgnu nøye Herrens Jesus Krist, skulle vi være frelster enn til øns og tøyr. Jøtar og høytningar akkurat lykka. Så at hvis jeg var troboere til døms for til Grønlands, og så nekker grønlendingar her, tar drøy på kvel, og ut i øysen og drukk og der blau, så jeg spurte her, hvor drekker det dette blau her? Bare for næring. Så jeg ikke sagt et år om det. Men kom i ein lærarstande og her norra for Australia her, sånne for Filippiner, omkring her, og de auto kjøtt og drukk og blau, og jeg spørste deg, hvor gjør det her? Nei, vi har offret oss altaren her til tantan god, vi drekker det som er blausoffer. Oha, til noe helt annet. Og så hvis jeg er her 20 år, og her er en liten mannhøyd, vi var en 20 folk her, så har jeg sagt til deg, halte dere fra skolgode offerkjøttet, og fra som blaunen her. Hvor? Til hver sutt. Og vøyne som vi drekker ved Herrens bord, til ikke Jesu blau. Vi drekker ikke Jesu blau. Vi drekker ikke blausoffer i høver. Vi minnast hans er blau som han vil offre øyne fri atler og bor opp i himmelen. Og helt ut av nøyestålen i himmelen. Ta minnast vi. Og såleis kommer til, såleis virka til i vrokken, og i andan, til vi tryggva det. Det er vi hjärsta gjerra. Det er vi hjärsta gjerra. Genesis 94. Jeg får bare lese til versene som jeg skriver opp her. Her sier Herren såleis, men kjøtt vi løyvet hess, som er blaut hess, skulle det ikke eta. Kjøtt vi løyvet hess, som er blaut hess, skulle det ikke eta. Det vil si kjøtt vi blauen og skulle det ikke eta.
Men så sier han også at han er givet dem en blå til at offre av altaren. Det var så det som de gjør det i tabernaklen. De slakta av og brukte blå som offer, men det var bare en skudje av Jesu blå. Ta når Jesu blå er kommet, så er alt dette her ivesteg. Og det hever vi å gjøre hvordan sørst du på disse tingene fra tunne hjärsta? Hvordan tunn trygg? Sørst du på at her bare som vi sier, ja, jeg halte Paulus sier det omstående at for honom, han kunne godt ete det bare som kjøtt. Det er ikke skatt han, men for vegne av veikan bror så vil han ikke gjøre det. Tog at han gikk mellom korintarer og grikkar som var kommet til trygg, og alle stedene i griske byen var og tempel til høytner avgodar. Her det brukte det her, offra og djur, og auto kjøte som en lottätching og isen her avgoden, og auto blau, eller drukke blau som det. Men i Gamla testamentet var det her forbøye tog at hatta var galtande, vi atlans her prestatjenest og atlan tog, som i Gamla testamentet bare var en skudje og en mynd av til kommande. Nå har Jesus offret sutt blå øyne for atlar, og standa vi ut høyd og ta gjerne vi som kristen, så ikke blå, altså om det så offret til en avgod, for okkon det ikke. Men for tøym som tryggva du og genga under det og eta det som det, her kunne det kreftene virka i deg. Hører du hva jeg sier her? Så tøym som tekka lot ut høy og tryggva tøy og her genga under det, og tøy kommer en ytler and i deg. Men hever du kunnløyga, som det stendur, som vi får komme til, hever du kunnløyga og vorst, at det bare en god, og i hans her under hånden, her ligger det kjøtt her, og alt det her, du vet, hvis han ikke var det, så er jeg bare ferdig, og bare et det, bare som kjøtt, finnes bare knøy fram, og bare et her, med proppmetten, og det er ikke gjørst nekka som helst, her er valgsigna meten. Anki mordvall. Be i døy, lagt hender et vårt, og et her. Anki mord roks, altså. Anki mord roks. Men hør nå, det et her, ta jeg snakker med her, så det som aller helst blir øyelig stort, at jeg skal ta som med tingene, tog jeg at jeg føler at det rævlig sint, tog jeg at jeg ikke seta og i brøyere bibelsk forstand. Lurste etter meg alle min jøknet her, og jeg vevner, herre, gjør meg visdom, åpna min munn, skjer mot tunkebann, så at jeg får tåsa fra en forskjeldt, i Jesu navn. Grøyt og klart, så du skilder. Exodus 34 og 15. 34 og 15 i Jesu navn. Exodus 34 og 15. At ikke tog gjeri en sottmala vi ubyggvar landsins, og tar færre hårande etter torra godun, og gjeri slateloffran etter torra godun, og ein kallet til, og to eti av slateloffri hans. Hatt det til at ikke eti av skurgodun offer kjøttet. Du borste med til høytningar, og du ble bjauaver, og så offret det her til en avgod, men heter en frøsting. Det vil si at frøstingen at gjøre det av hjertan. At jeg kan låte oss ned til avgoden, eller fire avgoden, så det en avgod at tilbyan. Det har vi hjertet gjøre. Etter du da bare som kjøtt, etter blåpils hvis vi får det. Etter bare som, ja, vi synes ikke vi maten, og så etter vi metan, og det var ikke annet. Dette var det som ble borrøyt. Jeg sier bare mange takk, og så hos ikke morgen til. Tog ive mer virka Jesu blå, og i mer bor heila i anden, og vi blir i maten, og til halkar atlar meter. Til halkar atlar meter. Atlar. Som vi sier, jeg gjør mån av
om folk bara brukar det här som näring eller inte. Jag har hört om några män tar flot ut i haven och en liten båt. Och så på en eller annan måte finner driver en liten kväll och tar fingrarna ombord, tar livet oss ner, men tar druck oss en blå i oss ner, eller vad den kaupor. Tar druck och säger, vämmeligt, tar druck det rått. Men det var öja nerande och ta helt det löve, det faktiskt bjärga i dem, nästan kväll, nästan kauporen som där finko. Sars du, blåe av en djure inte, utan det har brukt som näka i samband vid en eller annan anda. Så kan anden överskada, og det sker ikke til utan du teker lot ut vid tunne hjärsta som det sier det vera. Skilte du det her? Hvis du teker lot ut som et blåsoffer til tangoten og drekker det til tangoten, så det en rævlig sint. Tog at det brått av et av Guds boven. Det første tro har vi til å gjøre at du ikke skal tilbya nærkan god utan herran god. Og tog det brått av det, og tog skjer det til og i andan. Tog det sint. Men alltså männen här som funnet den här kaupen här och fingan ombord av båten och druckade hans blå, då druckade det bara som näring. Det var inte sint iver höver. En kauper är en röjne skapningur. Hans blå är bara blå. Och då druckade det inte som en blåsoffer eller näka som helst. Det är inte sint. Är det inte stort att säga att det är sådant här? Vad säger han öjde kon? Och jag vet att det var utanför alla manhöjtnar det var jag tar så bara Guds år. Utan det har vi en husmanhöjt. Men folk som har varit adventister eller kanske adventister. En eller annan skriver till mig från Danmark. Jag skilte barnaven han kopierar mig och det bara om etik och etik måste äta att hade han en adventist. Adventist gemma kraft. Vidare så är att adventista mönjön syster mönjön ja Jehova fucking vittnon. Jehova vittnon. Fucking vittnon. Ja, det är inte Jesus Kristus vittnen till Jehova vittnen till alla fjärnaste. Det är Satans vittner. Jehova vittner. Och han som tar vi göra är inte Jesus eller Jehova. Det allra fjärnaste. Det känner inte Jesus. Jag borde inte sagt att det är här om skylta. Kan vara som du gräfflig först. Jag har anstyggt för talmon. Och adventistan det här var akkurat rätt, men det här är fullt av fastlären och mitteltjadamen. Ta lite upp här till ha vittnon. Ta blev fötter, ter många blev fötter om somotoi ur samma raute. Ur somosoppene. Det trycker vi inte på eviga glättan, eller eviga dom. Det trycker bara att det man blir bara fyra i helvete så bränner bara upp. Det är inte rätt. Det sagt inte i Bibeln. Röjt med i helvete pointist. Och han slapp inte ut efter. Han brände inte upp. Vi trycker på eviga dom. Det är en av grundläron Kristus här. Läs Hebreerbrev 6. 8-3. 8-4-5 här alloj. Nå, vi fortsätter. Leviticus 6:24. 6:24, ja. Sagt du, falsklærer og sånne kulter, der ligger alltid ut i periferiene og vil gjøre pikke little ting til allmektig. Du måst halda sabbaten og ditten datten. Det er så ikke slett ikke. Tar møtt oss nær første dag i vikene. Du tar at han dagen Herren røs opp. Og til altså sånne det. Tar tilbøy ikke saulen for tog, at han ikke saul god tilbøy at gjøre vrøver.
Men ta möttes då. Här har det då mötas sappa att där lejer det så titum till. Men det är inte ett giga mekt och ting och Guds lär Kristus är i rövelse. Det är inte vi lärarna ger i röver. I rövelse. Leviticus 6:24. Og føtti av djaurunen som døyr av seg sjálvun, og føtti av tog som vil skratt vid djaurun, kan være nøyt under karriere nøyslo, men til skulle å anganvis eta til. Føtti av djaurunen som døyr av seg sjálvun, det er det som sier Johanne. Nå har vi så lyset til òsni oppfyrt der. Så færa vi til 4 Korint 20. Nå, jeg kallar falsklærer for falsklærer og åtta mån til hvor personer det er. Jeg møter ikke kjøtt om hva person om for sannløkken. Jeg, 4 Korint 20, 14. 4 Korint 20, 14. Hvers vegna munir karliga elskavu, flutje fra skurgodadiskan. Flutje fra skurgodadiskan. Og det er alltid vi akkurat å gjøre til offra okkur kjøtt til en avgod. Det er vi mæt å gjøre, til offra mæt til en avgod. Og det skriver Paulus til Korinter at han skulle flutja fra tog. Men det var det som du hadde vært ui, tar man ikke for atter til det. Men vi som bare kjenner til Jesus Kristus og hans er blå, og hans er nøye, så okkurna for å gjøre disse pikkelutle tingene til allmektig, og hvis du overhøver heldig til at hvis du overhøver etter blå, at det så hever slukka kraft innan tunna sal og ande, at det hever kraft til at å leggja til, så tror du ikke på kraften av Jesu blå. Jeg trykker på at slukka kraft av Jesu blå, at det sker først til derfra. Først til derfra, men sinløse. Han som truver hår, han synder mot sin egna likame. Og hvis jeg åtte, eller drakk det blå, og at det kjøttet som skolgod offerkjøtt, tog lot ut i medvita, og tog lot ut tilbygjande, og jøgnen til på den måten, så er det veldig mer sint. Så er sint mot herren, sint er alltid mot herren, skildu. Vers 20, 4 Korint 20. Men jeg sier at tingene som høytningene slateroffra tar til djevla, og ikke til Guds. Og jeg ville ikke at de skulle haft samfella vi djevlar. Tid kunne ikke drekka byggar herrans og byggar djevla. Tid kunne ikke være lovtakarar i båre herrans og i båre djevla. Etja vid herran til ossbrellnis, til øvensjuko, er vi sterskare enn han. Så at vi kunne ikke ete av baven båren. Det vil si at takka lot og i tvøymon tilbya noen. Det er det som da menas vi. Ja. Det er det som da menas vi sjølvande. Så han sier, all ting er lovlig som er. Bare ikke nå. Men all ting er ikke gagnlig. All ting er lovlig som er, men all ting bygger ikke opp. Det vil si at jeg har egentlig lov til det, men etter det så var det bare som kjøtt. Eller som blåpilso. Jeg etter bare materen. Ikke annet. Så er det ikke. Men var det et hjertemål og hjertetrygg til en øren, og han fikk skje av til hvis han ser til etter det, så synda du til at du skjer en annan, så er det alvorligt. Men hva du eter og takkar gode for det, det er ikke alvorligt. Hvis du gjør det ved røyne hjärta, falsleisen hjärta. Ikke nøyd. Ongen mever søkje sitt egna gagne. Nei, søkje sitt egna, men hver mever en annans opprydging. Vi skulle søkje til at ånder skulle vekse og genga fram i sannløkene.
Så sier han, hvert som helst du vil selt til slaktaren. Slaktaren. Ta eta. Spyrjande ongan spurning for samviskunnar skuld. Ty jeg gjør inn herrans og fytling hennara. Fært til Grønland så tar et en kaup her og til. Og fastløse hjertasund, så det er det øyneste der eva. Og det er ønske vi nekker avgått til bjørn at gjør i røver. Funt. Putt. Men så sier han, om nekker av tøymen som trygg var ikke, bjau tikkun til varslo, og tid har vi hoa færda, hvert som helst og sett verur framafyr tikkun, ete, spyrjande omgang spurning for samviskunnar skuld. Ikke hos det. Men om nekker med sier vi tikkun, hetta offra skolgodun og slåtteroffre, hvis onker sier det, og du får ta vita det, og det det som vil sagt, det som vil hilte, og bare allmänt vita. Så sier han, ikke hans vegna som sundet det, hans som sier det, og for samviskunnar skuld, tog at du syndar med honom, og til at du varst, at det offra, og at du gjerst det her inför falskje. Skilt du? Så tykker du lot og ut sammen vid taimon. Men først du bare at du bjør til en varslo, altså Grekalandet, heter du Korint. Du bjør så fær, og bare kjøtt her, så et. Det har du sett av bare et bare. Men hvis det sier, hetta offra Jupiter. Og alle vet at alle tror kristen, og onker andre kristne her, så ikke for hans skuld som sier det, og for henne som vet det, og for samviskunnar skuld. Her moner her, sørst jo, til han monen rønner få fram, og djeva der, det at kunne grøyne middelen. Vi må kunne grøyne middelen. Ikke hans vegna som sundet her overfor samviskunnar skuld. Til jeg gjør under herrans og fytling hennara, så sier han, samviskunnar sier, ikke tunnar egno, til det øyre skeia til. Sjålvande at stut ikke som en lot offra en skolgode som kristen, det gjør du aldri. Du først bare her, og ta stå bare her, du åtstavs ned. Men ikke for tunnar samviskunnar skuld, men tja hinnon, samviskunnar tja hinnon, til ta vet at jeg tror kristen, og han en tilbyr av Kristus og Jehova gode, fær Jesu Krist, og av okkara godon, så blir alt blandingur, og så misser du en vittnesbord kraft. Det synden. Det synden nøysen her. Til jeg kvoi ver mot fralse dømt av samvisku annars mans. Det tutt fralse, men du skal frihalda det til samviskuna til hinnon. Det vil si at du hever fralse til at eta det, og vi ikke sagt, så kanst du. Men vi det sagt, og alt eta det som et ting som slåtteroffra Jupiter til dømes, og du tykker lot ut, så det synd. Til det skjer samviskuna til hinnon, det gjør alt det høyla, det sykja dobbelt, det vet ikke. Du har sagt at det er bare en god, fyllt ikke honom, vend om, fyllt ikke, ikke rett av vei, kommer samme vei som er. Ja, du kommer to ganger samme vei som vet. Hva skal vi så kan alt gjøre det samme. Hatt en nystående til Tøymon, du skal at du tar deg samvisko, du skal at du tar deg hjärsta. Vers 30. Til at jeg av nøye være med en lothavare, hvor vil jeg iltale av fyrir til, fyrir hverst det var det tøtjer. Hverst tessvegna tid eti edla dresje, edla kvæt som helst til gjere alt til dårdar gods. Kvæt som til gjere, men han låg sagt kvæt hei verda for kjærstøyes nær. Men kvæt som til så gjere,
Gjer altså at god fer dårlig av dig. Det vil si at gjer det ratta. Du hever fralse, ja, men bruka det vi skilde. Du hever fralse, men ikke til at det skal ske annor. Så du måst bruka til fralse vi avbyrd. Vi kristne har fralse. Jeg har fralse til at om man i rusen og kjøper man vin hvis jeg vil, men det velger jeg ikke å gjøre. Begge for det som er det samme, og for meg selv. Ja, man kunne, man damer til vel, og man er alltid galt, vin. Og nå er det sånn deprimeret, nu er det sånn, og nu hender det, nu får det gale, eller nu misser jeg det, eller nu har det rævlig tøynder, men jeg har også stemper med vin. Og så blir det mer, og så er det var det bare alkoholikere. Nei, så vil man bare, at det kappi av, fermenterer vin vekk, men ribbenasaft i kunnskapen, ja. Og jeg glasser ribbenasaft først valgt, ikke problem. Det kan det vinsaft. Og blåpilser fra mamma og ta igjen og gjør blåpilser, ja, finnastlig. Det er kun sinje i det, og så etter meg så pratt med dette, annars damer slett ikke blåpilser. 100 den fyr. Men vi kan godt ete en 2 stykker av blåpilser, akkurat som ikke. Etter du blåskjurer, ja. Åtta nekran troblaga. Kvørste tessvegna til det etter eller drekje, eller hva som helst til gjerre. Gjerre alt til dårtar gods. Valgte ongon møgnboa, kvørste jøtunnen, eller høytningen, eller kyrkjegods, valgte ongon møgnboa, vi ikke tøymen til for tre, ikke gjerra dem, ikke skea tåra hjärsta, ikke gjerra tåra andalig sjøvn at hvert han rette vevren ikke dalka han. Det at spotta en sanna vei. Til det som Peter tåsar om. Sånn Peter, da. Og mennesker skulle fylja tåra hervelige vevun, vi grunn av hverjons sannløgans vevur skal være illt tala over om. Sannløgans vevur skal være illt tala over om. Det er svigaprofeter. Så det er ferdigt. Så kan du løye en rikva falskje for kjerstan ved og utletan. Og det vil man ikke gjøre. Valde ongon møgnboa, hverst i jøtunnen, etla høytningunnen, etla kyrkjegods. En ta som toknist ötlun månen og ötlun tingun, og søkjande mot egna gagn, men gagne tja mongon, tøyr med a vera frelster. Det er det som Og hvordan være frelster? Vi nøy vår Herre Jesus Kristus, som der skriver vi her i Gjerning Apostlene 15:11, som vi løser tverrfyr i Johanne. Tverrfyr enn ta fyr der i Johanne. Så det åpenberingen 2:14. Her nevner han atter siløse og skolgod offerkjøtt. Men det det samme at du må skilja det. Hvordan ta ut det? Men Paulus sier til de tryggvand her i Korint, du bjør til en varslo og til sette av båret her, så bare. Ikke også om det offret til nærkene eller ikke. Til jeg fyrir her det ikke. Det er for å lese 17. Det ikke for okken. Og i 4:8 stendet det. For okken det ikke. Vi vet at det er et ånd tryggvist ned, men at han for her et eller annet, men bor holde anden ut her, så bor ønsken et eller annet ut der. Og til trunna måst du heva. Til trunna har vi at tempel høyleg andans, høyleg anden bor mer. Her bor ønsken et eller annet inne. Hverst her, eller kroppen, eller nærkastane. Jesu blå virkar i mer, høyleg anden fytler med hverja påro. Så det så. Og det så. Det en veikur tryggvande som tror tog at han frelstor tempelhøylig andans, høylig anden bor. Men hvis jeg feina støykene som du blå i,
så äter det så kan äta ett eller annat i mig och hygg dagen efter för det huxa nu viskar ett annat i mig. Och man för att fasta en 2 dagar och rensa mig och be en rävliga rik för att få det ut att rummet så då knock för vi av stein på tjöten. Knock för vi av stein på tjöten. Nej, hela anden rensar allt. Och Jesus blå rensar allt. Så regnar. Forstatt her, og hev røyna samsko, og gakk trestur og stinnur fram, vi rankur ikkje, trampande fram etter, travaljante, etter smela vei heim til himmels, under Jesu Kristi nage. Vi får også nå komme til Kolosserbrev 2, til vel, og Romarbrev 14, vi får lese forskjellig til. Men nu leser vi altså Åpenberingen av 2, 14. Kom nu. Hav nu tål. Åpenberingen 2, 14. Men jeg har nokkur få ting imot det her. Av tog at du hevurst her tar som halda godslær og balans. Sars du? Du hever jo mange at det nekra som lærer og en falsk og balans som vil hava folk bort fra herren at tilby avgodar og at drøve hår og sånne ting. Som lærte Balak at kasta snavingarstøyen for bøten Israels, at eta ting slater offra skurgodon og at fremja siløyse. Hese tingene fylgjast alltid et og i høytnare trygg. Da det kommer ut til avgoda tilbyan og alt det her, så alle de kynslige syndene, øysene. Det fullstendig leislagt i her, horaroi, og orgier og alt sånt. Det en parster av satanismo. Det satanisme. Det egentlig tilbyan av Satan. De som har vidler andre gjør, de har vi Satan å gjøre. Så det Åpenberingen 2 fra 19 til 20. Til måneden og til tøyro. Jeg veit verktøyne og velvild og tjenast og trygg og tolme og tøyne og verktøyne. Og henne sørst du at være fløyre enn henne fyrstu. Hauast hetta, jeg har nokkur få ting imot det her. Av tog at du løyverst hese kvinnene Jezebel, som kallar seg under profetinno, at fralæra og at tøla tjenare munar til å fremja siløyse og at eta ting slatoffra skolgodon. Hette meinighet, Jesu Krist skulle jo være. Så kommer en svika profetinne her og røyser seg opp, begynner å lære og for alle menighetene at drive hår og at eta ting som slatoffra skolgodon. Ikke bare som kjøtt, altså. Ikke bare tog at vår skatt, altså her, her som vi kjøper kjøttet til tilfeldigvis slakta og i en tempel her, men til ikke annet kjøtt, ok, vi færer her, hvis det bare auto, det bare som kjøtt, så var det ikke. Men det auto, det tok lot i, avgoda tilbyan. Tøy var det sint. Tøy var det sint. Hvis vi da langt sett her og i 4.20 at om du etter det bare som, du vet, bare som kjøtt, så det ikke. Men blir det sagt og vita, og du hører det og tenker det inn, at det altså kjøtt som slatra fra skolgode, så skal du ikke etter det. Og han sier ikke for tøyna samvetskyld. Du hever du kunnløyga. Paulus skriver om det at det var kunnløyga. Og i 4.8 vi får komme til det. Kunnløygen til å vite at det bare en god til. Og i hans herre. Frelstor og under Jesu blaue. At det her ikke en pastor av mer. Nu hans herre. Ok, her ligger kjøtt av båren. Jeg heter bare kjøtt. Da jeg begivet, så det halka. Så alt halka. Så det Jesu navn halkar alt. Det sterskare enn alt. Og hele anden sterskare enn alle andar. Så tar vi til Jesu navn, Jesu blå og hele andan, så hitt bare strika. Det kraftaslest.
Det gjør noen mening å snakke om det. Tja tog som hever kunnløyga. Så det er prinsippet. Men så det til at du skal frihalda deg til andre som veik, som ikke hever kunnløyga enn, som ikke vita. Og som får skeia av hvis det suttja til, men så måste du frihalda deg til deg. For jeg spæra tåra samvisko. For jeg ikke skulle halda til at du tilbyr avgodar. Det gjør du jo ikke. Sjálvandi gjør du ikke det. Du kristin? Men hese, og jeg sa mannheten til Tøyro, her kom ein og lærte deg drive hår. Ja, kom. Ikke farligt. Og at eta loter som var slatra fra skolgoden. Det var ikke tog at jeg ikke visste det, og det er ikke vært noe annet kjøtt. Nei, det gjør det som hun løyte deg bort fra herren. Tog var hennes vikaprofetinna. Hun løyte deg ut i synd. Først du sier så hit, ja, så hever hitt ikke vært, altså etingen hever ikke vært avskildig. Etingen hever vært som evfyre og fyre og en avgod. Men så det finnes vi satanismo her. Det er ikke om det rævligt. Ja, det det som han sier. Det det som egentlig sentren jo jasn her. Det synden. Ja. Nå færer vi til 4:8. Det puraste av planlagt som jeg bare skriver noe skriftstø. Jeg arbeider heima nå. Jeg føler meg, jeg vet ikke om jeg finner korona. Jeg vil til høtte noen og til halsen og hosti og sånt, men annars jeg renner på en morgen. Jeg finnes til rå fra lakna noen. Jeg synes for høyt blodtrust, for å røre meg på en dag. Så jeg renner 3 kilometer hver morgen, bare renner klaven. Og så blir jeg kaldt, og så føler jeg opp til halsen. Det kan også være bare et naturlig forkønnelse for søren. Prøv ikke være korona, landskorona, eller noe annet. Kronokruim, kinakruim, eller noe sånt tvakl. Humbukeroks. 4:8. Allan kapitlen om der damade løy. Tog han skriver om disse ting fra byrjan til enda. Nå, hvert værar ta merker vivuikur, hvert værar luter, offrajar skolgodum. Vi vita at vi allir hava kunnløyga, det det som tar seg i Johanne. Kunnløyga. Vi allir hava kunnløyga, men så legger han til at kunnløyga blæser opp. Det kan ikke bare, det vil si, hev to kunnløyga, vi hev allir kunnløyga. Men kunnløyga blæser opp, det vil si, kunnløyga i seg sjálfun, det bare kunnløyga, så blir det opplåster, stolter. Men velvild til kærløyga, røyne kærløyga, bytjer opp. Det vil si at kunnløyga skal avstemmast vi velvild som kærløyga. Kunnløyga og kærløyga måste du hava. Om nekar mever halde at han kjenner nekka ting, han kjenner ikke enn så som han 80 har kjent. Du kjenner det ikke så som du 80 har kjent, så kom vågjere. Apropos kunnløyga, vi da jeg hava kunnløyga, hev mer kunnløyga, sannan kunnløyga. Og vanten at suttja ting bare isolera hik apostlane søtt og vi skulle ikke etta blau. Du måste vita og hver en kontekst de autoblau. Det var i samband vi skolgodadyrskan og siløyse og blau og kvalt. Det er vi templene jeg gjør, det høyden templene. Og det hadde vært oppvaksen og i tøy, og det hadde vært at 18 her som tog lot i sin høyden tempelen, og nå det blevet kristen. Paulus og apostlene her i Jerusalem ville hava de bort fra tøy bare fullstendigane. Det var en som Mikkel mindbøye og fare, en vante. Ja, hvis de tog lot i bavun, de måtte legge teater om. Så de hadde vært tilbygere av et eller annet. Det skriver han også 4:12 til våre høytningar. 4:12. Men vi vurgjande de antelige gaven om brøver vil de ikke haft ikke avvidande. Tid vite at dit våre høytningar borner borster etter som malleis og skolgodnån enn ta som til våre løtter.
Det blev drittner, løyter, et malleisum skurgoden. Det var det, men nu vi kristen. Og det er at letja det gamla, det er at ikke lette det gamla øya nak ut der, så det kan nipse etter der, og hala det, og få det gløy atter til det. Det skal være færre. Det er det som er. Det tøyter gav oss raien her fra Jerusalem. Hva signa var? Det tøy. Halda seg fra oss her, halda seg fra blaue til blausoffre. Ja. Grunden til at Herren sier her og i Leviticus 16:14 tar skulle ikke ete kjøtt vi blaue. Det er tog at jeg har givet dere til som at offre av altaren. Og til offre av der så av altaren. Det skulle ikke være alt, det skulle ikke være ete vanligvis og i Gamla testamentet. Men så kom Jesu blau og det gjør alt fullkommet. Og det gjør seremoniske launar og alt det i samband med hva jøder måtte ete og ikke ete og alt det her i samband med 613 launar, levitiske launar, du vet. Det er fattelig borster. Men det tog ikke bøyene fattelig ikke borster. Tog ikke bøyene fattelig borster som vever til frels, og det er det egentlig omkant være. Angene kan kunne hilde, men lauen kom inn for å gjøre alt sint, for at Gud skulle føre inn en annan vei som er troarenar og nøyenar vever. Så lauen kom inn for å døme alt som sint, for at okkara øyneste utvever skulle være Kristus. Lauen er tog våren okkara skolamorstare, okkara lærare, til å føre okken til Kristus, til at de dømer okken som syndare, og så flytja til Kristus, og møttak hans nøye, hans varsking, alt av nøye, alt for ønske, hans versk, ikke av mer. Jeg skal bare trygg og takke møte. Hikk, vi leser her. Vers 3. Men om nekkar mever elsker god, hinn samme er kjentur av honom. Vi leser altså 4:8, tror jeg. Nu 4. Kvært vi voigur tessvegna etingen av hessen tinkunnen, som er slatteroffra i skurgoden og slatteroffran. Vi vita at en skurgoder er ikke i heimen. En skurgoder, her stendur en skurgoder. Vi som har kunnlaga, vi vet at det er ikke. Altså, for okkon, du vet, de kallar det en god. At han for at her stendur en til ante, og det er en sånn lytel, du vet, altså, fer vekk i Jesu navn, så fer han, du vet. Og det kan ikke bøyde til øyer ikke i okkon som er Jesu Kristus av sånn. Ikke at det øyneste alt etter. Så det er han ikke. At en skurgoder er ikke i heimen, og at det er ikke annar god, utan øyn. Det er det at hava kunnløyga. Det vil si kunnløygan til sannløygan. Det er sannløygans kunnløyga. Tog at det være seg som vera kalla i godar, vil utlinge, kvarst i himmelen edla gjør, og i himmelrunden edla gjør, kvarst det være seg, og så til å være seg godar mennesker og herrar mennesker, om det skulle være, det vil si være seg, det vil si han tått seg her, og i hoksatet, om det være seg, om det skulle være. Så sier han, men for i okkon er det best ein god. Det vil si som om det skulle være, vi vet at det er ikke. For i okkon som har kunnløyga, for i okkon som vet at sannløygan er bare ein god. Og det er så. Ein god, fægeren, fra kvarjon er öll ting, og vid og i honom, og ein Herre Jesus Kristus, av kvarjon er öll ting, og vid av honom. Så sier han, hvordan en er, det vil si hevast hetta, korsene, eller menn, hvordan en er, hav byet, det er ikke i kvarjon mannet han kunnløgjen. Det er ikke i kvarjon mannet han kunnløgjen, at det er bare ein god.
Det er ikke hver mann han kunnløs, han var ikke sannløkan enn altså. Det er sommer vi medvide om skorgoden det som tøyma til vil si til hesa tøy, det som et ting offra ein skorgode, det synden. Det som et ting, det offra du vorsta og du vilt eta det. Så det synd. Tøy var det synd, det som han denne Jezebel gjør det, og i oppenberingen 2. Og det var vittløgningen, det var tøy at hun tok hjørsten til Jesus Kristi falske, at han aser. Så at de hårde av oss møtte honom. Han får så drepa deg. Og hiva deg i helvete. De mistet altså sunna frelse. Og kom ikke si til at jeg omgang hadde vært frelst. Det var vittløyd. Og kom ikke kalla til en ære dispensasjon. Humbug piss. Skrubb av der. Sommer vi medvidig om skorgoden det som tøyma det som et ting offra en skorgode. Og samviska torra verande voik vir dolka. Det det samme som han tåsar om i kapitel 20 som vi løser først. Samviska torra som voik, hon vir dolka. Det få en møyn på oss ned. Men Paulus sier så, men mætur vi melder okkon ikkje mødvis gode. Mætur som høylt. Mætur i grøver. Vi melder okkon ikkje. Det vil si at gjever okkon ikkje nekka poeng. Vi er ikke bedre stødd om vi klarer å halde okkon fra at eta hatt og hatt. Du er ikke bedre stødd i fri gode om du er en grønnmyttes etare. En adventistiskur grønnmyttes etter. Du er ikke bedre statter enn en som heter blåpilso. Eller vegg. Og kvæl og kvært søren var det. Du er ikke bedre statter. Annakort du frelstur og vaskavur eller ikke. Men du ting som ja. La meg ikke fære at endurtekka med tås alle mulige veier. La meg støyre meg sin tur. Og få meg smakka temon og kjammer. Men mætur vimmeler okkon ikkje mødvis gode, tog jeg hverskje om vi eta vi ta betre, og jeg heldur om vi eta ikkje vi ta verre. Omgaverskan. Få ta inn i botlana. Men vere varner, ansuttekon, vere varner, at ikkje vi nøkron hottarleie hetta tikkara fralse. Gerist ein snavingastoinur tja tøymon som voidjer. Det vil si ein som huksar om mat og heldur til hava størvis at høya og i godstyrkan og i nøytestamentlig kristendømme. Det ein voikur mevur og Jesus Kristi, det må jeg sia. Vakna, få fingrarna ut ur nøsene, og må herren smyrja salvo at henne blind og eio, og gjerst suttjande, skil til at det hever ikke tøya. At det hever bare nekka tøya hvis du trus du. Hvis du gjev det undrat her. Jeg fikk et brev fra Danmark, onker danskar, hikker hittu mer, hukte etter öllum videoen kjammer, og bla bla bla, og ditten datten, og jeg har kopieret dere godt, og lest det her. Jeg lest fortsatt, etter fra adventisten. Putt. Og han vil si, hvis du sender meg til en adresse, så skal jeg sende deg mer. Ikke sende meg neka mer, jeg vil ikke vite fra deg. Adventistene er en reiastrik under, eller jøgnen. Og Jehova vittne til kross, reian kross, og av hundan til vittekon. Det er dundrande falslærere. Det lærer seg kjannlag. Du vil ha folk ut i traldom. Hatt det traldomor? Hatt det ting i gamla testamentet som de skulle forhalda seg til, som var periferi ting.
Egentlig hade varit ceremonilover som vi kommer först och främst levitiske presten och templen, men östen jöten som höll. Men i Nya testamentet här särskilt du hur Paulus skriver om att det är att det är inte. Det är bara för honom det är bara mind på i för det här som äter det vi mind på. Det vill säga äter du det vi einer trygg för kärster trygg här som du tar lot och i någon sintion. Så ska det så fast du mind på av dig. Men äter du det och i falslös och säklös hjärtat hunds och dåligt kött. Kan jag knuveren? Låt mig äta det här alltså det är inte blått men alltså det dåliga kött. Lampakött bara från New Zealand. Helt blått det ger kött det öjnasta bättre. Det är väl offrat när kan är god. Och vad det så sagt vad ska heter offra till tant. Ja, långt svart. Jag bär i du Arden, men vägna det som är här så är det inte mer. Så det säger jag haft det här. Vägna det som är här tid av offret här till låt oss se Owen. Tid av offret till Owen, tid totalt Owen hatten. Men är det inte mer. Touch för mig. Och vi färdig hem. Travaljande är det. Ta inte kappen på hatten och låt mig jackan och så färdig hem. Touch för mig. Det är inte sånt till temonen och så färdig det. Men hej, vi har inte läst efter det, vi vill helt fortsätta. Mätor, vem mäler och inte med vi skote? Vem mäler inte? Det hjälper mig inte att du är vegetar. Det är ett vakt människa som är vegetar och också är det bara av hälseligen av hon. Och du hade det bättre, du vet sannföring till också som du lyser, till också som du varst. Så är det att finnas där, men hvis du hade det att god till något mötet här till du äter och lamp eller en kväll eller något så du står på trötten. Drön bytt i huvudet. Drön förvirret. Knock förvirret. Adventist. Kom väck från adventist ska falslära nu Jesu namn. Älskar sannlögan. Kan se om mig vad du vill. Du kan spola med fläckbara skräp på. Du kan choppa med sånt och allt frustur som Petter. Eller inte skjuta. Älskar skalt och god, har han god tön, vi alla hjärta tön. Och Anne lukt, hesen lukt, älskar skalt och nästa tön som självmante. Men det här är en god fist. Och här är det att älska sannlögan. Sannlögan. Du blandar ikke liggende på i tilbjørn av herren og gode. Til sannløgjen, tvørstur i jøgn. Og så øysten til neste. Fralse, ja. Vere varner at ikke vi noen hottarlei hetta tikkara fralse gerist ein snavingarstøyner så tar man som er vøyker. Det er som man skal alltid hukse om hin som frihalda seg til øyn, hin som hukse om, eller som hitje, som suttje øyn. Men det hever vi åt av skolgoda offer kjøttet. Det vi tægjer. Tøy om nekar med vår suttje til som hever kunnløyga. Her sier han alltid det. Til som hever kunnløyga. Hva er kunnløygen? Det er bare en god. Det snakker om era godar, det er bare en god. Og djaur her, ja, altså... Vi sier svenker så etter jeg alltid. Jeg takker for det og Jesu navn, så er det og beie og halte bøn, halte det, så er det halka. Atler mæter er halka av vi går så i bøn. Det stendur i 4 Timotheus 4. Du kan lese det at han har nu. Ja. Tøy om nekra med vår suttje til som hever kunnløyga, sida til mætar og i tempelet skolgodsins. Skal ikke samviska ansara som vøykur vera gjørd gjørv
at äta hese tingene som offra til skurgoda. Så du, to har kunnløyga. To gonger her, Paulus og Silas geng her, til dømes, og manglar kjøtt, og når slaktaren egentlig tempelet, til her, det var nemlig problemet. Det var at du fikk ikke kjøtt enn utenfor tempelet. Alt kjøtt ble slakta her, og offret til avgoder. Tog var det en trobeløyge. Men det hever vi hjertet gjøre. Og synden ute egentlig om du skjer andre. Tog skal man være så for tog, at man ikke øren til møgnboa. Og hvis du tog gjerst at du ikke tenker skje av deg. Du svenker og du først her og eter av snir. Bare som kjøtt. Men så det andre som suttja det. Det hva du nu jeg vet vi tar som ting som 2000 år gammel. Hese tingen ikke en gang aktuell her til okkon. Og så det adventister i Jehova vittne opptidgen av hæsson. Tog sier jeg kommer bort fra adventistiskare falslæro. Jesu blau hever gjørst alt det her til åndsjes. Og åndsjen her og nær namend offrar neka til nekan avgod og det ligger åndsjen kjøtt nekastene som offrar til avgodar. Og så gjør det tid nekk på sjøs ned. Til må skilja konteksten, til må skilja hva dette taler om, og innekvarjar omstøver. Og ter omstøvnar ikke lykka langur, men at tilby godar, det stadigvæk lykka langur. Det stadigvæk lykka nek sinsen av å ta. Men det kan du gjøre på matar. Og det alltid synd hvis du gjør det, og så hva måte du gjør det på. Tilbyr du mammon, så tror jeg en avgoder. Det må man ikke gjøre. Og Silas sier at det så alltid synd. Og drive hår, eller fremja hårdom, det så alltid synd. Akkurat det samme. Ja. Så det vi samviskene til ørene gjøre. Det tog man skal anse etter seg. Og jøkken tog kunnløyga skal en veitje blauren glætast fyrir kvann Kristus døye. Tog hever kunnløyga at det hever egentlig ångan tøytning. Men tog hever du fralse til at eta av det, hvis vi snakker om det her. Skolgod offer, eller offerkjøtt. Men fyrir samviskene til du veika, så måst du ikke. Tog at han vil stola over til at gjøre det attor, og han kan skal ete det som skolgod offerkjøtt, og fer så under attor, sånne gamle trygg skildu. Det vanten. Tog glætast han, men tog hever kunnlag om det at det bra kjøtt. Og så eter jeg hvis den smakka dårlig vel, og legger åndsjo i hver skjer det. Så fattla henne i årsek av snir. Det essenser noe snir. Ja, jeg vil skriva det under nästa vers. Jeg vil skriva essenseren. Jeg vil nemlig lise at alt i jøkken på en Arne Birja i. Men ta i det så løy synda i møte brøren og svara tar av veik og samvisko, synda tid i møte Kristi. Essenseren. Synda tid i møte, ta i tid så løy synda i møte brøren og svara tar brøren og Kristi. Sørst du, hetta var trobeløgjen i Korint. Det var til at slaktaren var i mongen føre og det samme som tempelet, et høye tempel. Tog måtte være olja væren. Kanskje være en annan slaktare i ångsten, men på universitet, jeg vet ikke at det er alt spekulasjon som eller for en større part. Du vet, det er altså at du måste få det til egna forstand. Du må skilje tingene. Men så sier han, kvarsveikna
mætur fái braur moina få moinboa, vil ikke kjøtt eta medan veralden stendur. At ikke fái mun braur a få moinboa. Hvis mætur fær mun braur a få moinboa, så vil ikke kjøtt eta. Ikke eta nekka kjøtt, bare eta rus og brei og grønmeti og sort. Hvis det blir en trobløyge. Sørst du, hatt kærløgans lov. Hatt at hugsa gagnet til hinnon. Hva sier han? Jo fyrir at han må bli frelster. Det sier han her i kapittel 20. Enta som toknest i öllum mannun i öllum tingun, og søkjande mot egna gagn, men gagnet til mongun tar med å være frelster. Tid til jeg geng undan og vise av krossens ved, vise av Golgata, Jesu blau, til fullgjørst, trygg var han. Frujur til at jeg trygg var han. Ikke frujur til at synda. Hva er synd veri? Jo, driv i hår og liv i silløse, og at ete skolgod offerkjøtt som skolgod offerkjøtt. Ja, men så synda det mot i herran. Sørst du, det er synden. Det er synden. Det er hvis du syndar mot i herran. Men også hvis du syndar mot brødren. Men det er læran også. Du må få det rette læro, og adventistene hava ikke rette læro. Det har de ikke. Adventisterne er noen falslærere. Kom bort fra dem, du som sendte meg et brev fra Danmark. Jeg vil ikke høre et ord fra deg igjen. Ikke om din adventistiske falslære. Det er så det. Det kan du bare forholde deg til. Jeg legger ikke fingrene imellom, som vi sier her på Færøyene. På Færøy. Så er det Romerbrevet 14, 8-8. Honom som er veikur i trunne, en adventist skrastrika Jehova vittne. Honom som er veikur, Jehova vittne utanfyrir. Adventistene er her astrikene. Det er öll frelst evangelist tryggvande samdom. At Ellen White var en satans falslærer oppi helvete, og hun skrutjar og øylen i høytål helvete. Hun er falslærer. Hun lærte ikke falskt. Honom som er veikur i trunne, tætje til i møte, men ikke til ivasamar åreskiftingar. Honom som er veikur i trunne, tæk møte i honom, tæk han etter, men ikke til ivasamar åreskiftingar, ikke til endalest tårui, tæk møte i honom, vi gav vi han, og tala fyrir læran, djevon og sannløygan, ikke til ivasamar åreskiftingar. Ivasamt til er ivasamt om det er gagnligt, eller rætt, eller bæra til forderv. Det er det som bor ut hui. Til at ein tror at han kan ete atlar luter, og en annar som er veikur, en adventist, en veikur adventist, etter urster, og stakkalen, etter urster. Men så sier han, lät ikke han som eter bara kvart som helst, lät ikke han som eter, det er han største. Han var ikke han som hoksar om hva han kan ete, og i muntlig god, som om godleggen er ut til, og Kristi. Og du gauast. För vaska brillorna för du sagt inte rätt. Du är inte rätt rättskickar. Som också på något annat. Ser det vojkur. Fattar kraft. Lät inte han som äter vanvir han som inte äter. Kan man säga jag är inte rätt vanvir till som inte äter. Men nu säger bara sannlagan. Det är inte synd ut i morgon Anna. Og lät ikke han som ikke etter døme han som etter. Det er vel ikke rett at døme med for at jeg etter blåpilso. Det er god til å tikke med til henne. God til nemlig å tikke med til mer.
Nei, jeg har bare bruk for Jesu. Han ser fullgjørd av versker, han ser blaue, og han ser heilig anda her inne. Det alt fullgjørst. Men ferdig til langer odds og blev tro på her, sendt ut tvåst. Og til eta, nu hadde jeg offret her, så får jeg ikke sette meg, la meg eta det der, vet ikke om, som, altså. Sørst du? Så den gal, groelig gal, men ferdig til Grønlands. Og vi ble vinner ut for grønländinger her, vi får utvendt båt her, vi rekket for tvær dager, og så startet motoren ikke. Og hva skulle vi leve? Det var så kaldt, og vi fikk og lengt om lunch og en liten kaup opp her. Og hvis vi ikke får åkne i kroppen nå, så dodger vi. Lett dere drekke blaue, så har jeg drukket 2 liter. Og det er ikke vært mer sint, iver, høver, alt døyles ikke. Alle godt skapninger i røyner, og ikke at vi er vrekka, ta det vi tidsi, møte vi takkar vøytan. Og det var halka vi Guds år i bøn. Herre velsigna maten. Blau! Det gjør kvørste tydelig derfra. Du Jesu blau er det sterskaste. Det rønnsar alt. Det rønnsar bort om mina synd. Det vi kjekte med. Den syndare er, og den syndare to er, den syndare vi alle er. Det kjeiper okkon og rønnsar okkon, endurføyer okkon. Jesu blau. Det kan ikke bli kappast ved Jesu blau. Det kommer ikke på skalan, det kommer ikke på 8 og en 100 skala. Det er ångatutning. Men det offret til en eller annen anda, og du gonger under til og drekker det sånt til, så det en avgoda tilbjør, så kommer ikke andre i det. Så det nekka. Så det fallen fra. Så det en rævlig syndare. Det essensen nu her, skilt her, og vakna. Så det Rom 14, jeg må lese det her. Hån som veikur i truttene, tætje til møte, men ikke til ivasamar åraskiftingar. Ty at ein tror at han kan eta alla loter, og en annar som veikur etter urster. Lett ikke han som etur vanvir han som ikke etur, og lett ikke han som ikke etur døme han som etur, ty at god til ikke møte honom. Hvor er du som dømer tjener annars mans? Fyrir som nekna mostara stendur han etla fellur. Ja, han skal være helt oppe, til jeg god mentur a gjerra at han stendur. God mentur a bera så i bandet at han ser at tjenare stendur. Trygg to av Jesus Krist og fylg honom og lett han læra det opp. Lett han læra det. Lukas som han har lært med. Hva signa nøyde lær, vær no lærtur. Ein mævur meter ein det hagre enn en annan. Som meter så rævlig leier det, og som så rævlig sånn det. Whatever altså. Jeg vil leve for Herren kvønt det. Kvønt han øyneste det. Jeg vil ikke være mer høyla over sånn det enn alle er det her. Hvor skal løye med alle det her? Og når halda vi møte leierkvöld, det er ikke vi er adventister, det passer bare bedre sånn her. Ongan tutning. Og en annan møter kvønn det lykka, ta gjør jeg, møter kvønn det lykka. La kvønn mann være til fullnar sannførdan og i sin egna hoa. Det som du heldur, halda så, og være sannførdur. Men lett det være satt, valgsignaver. Lett det være satt som du heldur. Han som gjør fær om dagen, gjør fær om han i fri herranen. Og han som gjør ikke fær om dagen, vi sier sabbatsdagen, leierdagen. Fri herranen gjør han ikke fær om han, ikke fær om han fri herranen. Han etur fri herranen, til at han var gode tøtjer. Og han etur ikke, fri herranen etur han ikke. Og var gode tøtjer. Til at ånden av okkon lever fyrir seg sjálvun, og ånden av dør fyrir seg sjálvun, okkon til okkon kristne. Som vi har altså til at trygg til å ikke eta, hev til det. Men Bibelen kallar det ein veikan braur, og jeg veit kvoi.
Tror jag tid är partvis under gamla testamentet till då inte skilja sunter. Då inte och tid känner inte ta frälse som Kristus har sett ikon. Oj. Lät omgang döma du kunna mäta och dräcka, säger han, och i Kolosserbrevet 2 för att komma till nu. Till först vid leva vid Herran och först vid dodja vid Herran. Först vid till leva ettla dodja är vid Herrans, tack och lov. Så är det fra vers 16 i samma kapitel, Rom 14:16, till jag kongadöme Guds är inte mätor och dräcka. Det är inte om du klarar att hålla det för häsen eller häsen äter hatt och det är det som säger där, det kommer kärsten vi, det är inte det. Vad är det så? Men rättvise, frigjør og glädje og i halk andan. Rättvis gjørd av trygg har vi nu fri, vi god. Rättvis er fyrst, så kommer frigjør. Og ikke før du har fri, du kan ikke ha sannan verande fri før du har rättvise. Og til du vet at du erst rättvisgjørder, og Jesus Kristus fullgjørda verset. Ta var det, så er vi fri. Og så tar man hever rättvise og fri, så kommer det tria og til glädje. Og det kommer innanfra, det bor her. Sånn glädje. Det er ikke noe som du måste pumpa inn i kjeltene ved standa sålas, når du synge og musse og djeva kreditkortet jeg kan sled, 2000 kroner her, djeva sånn, nå har vi nu givet nok, nå kan vi være glad, nå kanskje er god vel nøgt over meg. Han er vel nøgt over meg. Vegna Jesus. Han har fullgjort av versk. Her leggs det ikke trett. Er hans her. At mun synder vask, er det guldrøyner i hånden. Jeg vil ikke høre noe annet. Jeg vil ikke høre noe annet. Ty at han som i hesun tingun tjener Kristi er gautækjeligur fyrir gode og virkjentur av mannen. Han som i hesun tingun rattvise frigjør og gled til det sanna liv i andan. Og her kommer med at du ikke sætjene vi om du eter orster eller kjøtt eller kvært du eter en kaup og drekker blau i jorden. Og i Grønlandet forstatt nu det som sier der. Fatar veit i badland. Vers 19. Læt om okkur tog fylgja etter tog med tingun som fremja fri. Og tingun vi kvarjon øyn kan oppbyggja en annan. Læt okkur letja okkur etter tog med tingun som fremja fri. Læt okkur ha fri okkur av middelen. Læt okkur ikke døme okkur annan fyrir til. Det er egentlig ting halt ut i periferiene. Hvis det rett er rett. Men ta hese tingene bliva gjør til essensen. Det står alt kopp på høtte. Så har du en kult. En adventistiska kult. Det vil ikke ha lot i. En kult kan man bare, og fastlære kan man bare rattløya, og flonja, og kalla det det og spola. Spola, vi går så det. Fyrir mæt, øyelegg ikke vers gods, Öllting vust skuir. Öllting skuir. Fett, han rakar to som mætur såret. Mætur, det skurst, det halka. Hva sa Peter og Petersen nun? Han sa mæt, ferfødt djaur, som jødane ikke måtte etta. Og han hørte en rødd som sier, drep og et, Peter. Jeg har aldri et nekka aurønt. Så sier Herren til som god hever halka skal du ikke halda aurønt. Eller allgångt. Og til hei god fyrrøyga i Peter til som en gjøte er gauteka høytningarna som ut og alt mulig skrampel. Tog at kommer høytningarna under Jesu blå så er det halka her. Så er det lukka mykje hva det etta. Forstendig du ikke hatta, så halde ikke du er en sann kristin. Forstendig du ikke til at det er alt avgjerande vi Jesu blå eller ikke. Og du heldur det er alt avgjerande hva du etter eller ikke. Så er visst alvorlig. Så er det Bibelen kallar tikkun for en veikan brau. Det er du ser av veik til det kommer til det sann og trunn, det som det dreier seg i trunnet. Her standa ditt kjørt, ja. Jeg var sterskere i trunnet til å bytta. Hette det her. Og stande her. Jeg veit, og jeg stande her. Kom.
Öll ting vurst skoir, men det ilt fyrir tøy manne som etur vi møgnboa. Öll ting skoir, men det ilt fyrir tøy manne som etur, hvis han hever det som møgnboa og han etra lykkevel, så sker han seg sjálvan. Du vorst. Men Paulus skriver om at hava kunnleika. Det løs ut her fyrir kun tutjo. Vi hava kunnleika. Vi som hava kunnleika. Vi sier det trutja fyrir ut i kapitlen. En veike brevur som ikke har kunnleika. Hva er den kunnleiken? Kunnleiken er til at öll tingur skur. Det er den kunnleiken Petur fekk av himne. Det som god over halka skal du ikke halde avrøynt. Det er kunnleiken. Og så ut fra tøy skal du gengu i kærløkans lev. Men falsklæra som koppar til høtte og ger løyter Jesu blaue og som heldig til at adventistene vet ikke om det kommer til himmels. Tar vevna det. Jesus sier 1944 er bever å døma og øyne skal gå. Det passer slett ikke. Det blir øyne døma dømer. Og han slett ikke blir over den. At alt falsk tja Ellen Satanist White. Og når en satans falsklærare så sier han, det godt kvørst at eta kjøtt, eller at drekka vin, eller neka ting, vi kvarjum brauer tun snavar, eller fermoinboa, eller vi gjør det vojkur. Her nevner han så øyne at drekka vin. Det er ikke godt at gjøre neka som brauer tun, vi kvarjum brauer tun snavar, eller fermoinboa, han får ilt av det her. Etla vil gjøre det vojkur, hvis han vil gjøre det vojkur, du skal gjøre det bra til en sterska. Det vil jeg si om sannløyga. Sannløygen er så veldig einfaldur. Han er ikke så djupur og kanskje du bare løyt og lesa nekva bø. Nei, han er bare framfor nøsna der. Sannløygen er bare framfor nøsna der. Årgjert han er og hjertatøynon og monotøynon. Sier ikke hvor skal fære opp og føre Kristus nyer, hvor skal fære nyer og føre Kristus opp. Og gjør det nær. Det er bare ikke nøsna der. Hever to trygg, hever at kjøtta sjálven framfor gode. Glæver er han og fordømer ikke seg sjálvan og til tingene som han virkjenner. Hever trygg. Hevana trygg sannløkanen, status sannløkanen, i fyrir gode. Og glæver er han som fordømer ikke til sjálvan, og fordøms du ikke til sjálvan. Tøy at du vorst hva det hele er, du måst vite hva synd er, hva det er synd. Hvor er det synd at tjatøymen her, hvor var det synd tjatøymen at etta skolgod og forkjøtt? Tøy at det var nekka som det du gjørst æren, og hvis det er for å gjøre det som vi hjertan i fyrir tøy som du tilby æren, så tilbøy det djevlar. De kunne ikke eta av både herrans og både djevla. Tøy måtte komme bort fra tøy. Og tøy skriver apostlarai i Jerusalem i gjerningen apostlarai 15 at det skulle halda seg fra hesten tingene her. Det var ting som hadde vi kommet tarra fyrra løyve, tarra avgodaderskan som var tarra farna tøy. Det måtte ikke geng ondt til atter. Det er det. Så sier han her, sista verset, og han som ivast er helldømdur han eter. Han som ivast, er det ikke fullkomlig sant, du måste vita og være sannførdur. Ivast du om du kanst, og du eter lykkavel, så er det kjørlig rett. Ja, og til at han eter ikke av trygg, du måste vita, og trygg kanst du bare ha og ta du vorst. Og kunnløyga fart fra Guds ord. Du har studeret Guds ord for løyde, du varst du ikke. Hese tingen her har jeg vært lært til Mikkelkvaldsmøter nere i Misjonshusen av Glivren siden jeg var 15 år. Hette badnameter, hette peanuts. Og hette ting som adventister strøyast vi. Jeg tykker det er av sånn om vøyketrunnet, det må jeg si. Det er ikke alvorlig sammen.
Halt ni til Danmarkar, der stikker sammen. Og han som ivast helt dømdur han eter. Jeg tror at han eter ikke av trygg. Ty at hvert som helst og ikke av trygg synd. Det nemlig at du måste vite at hva synd det brått av hos tudje på. Det varst du. Første Johannes brev. 3, 4. Hver som helst du fremur synd, misbryter òsne launa, ty at synd misbrødingen av launa, og det tudje på inne. Ja, så sier du ja, men ikke fjøla boi her, så kallt kvildagen, eller sabbaten, høyla igjen. Jo, det et bo her, og jeg halte det bare at halte en kvildag, høyla igjen vikene. Så okkon her det altså første dag av vikene. Og det sørst du i Nya Testamentet. Og i Kolosserbrevet 2 skriver Paulus at han kan døme deg om en kvildag, eller en halvtid, eller sabbat, eller ditten og datten. Det for at det kommer til nå. Og i Kristi, og det hadde alt bare skudgen. Og det skiler dere fra å være underlov. Vi ikke underlov, vi under nøye. Men lovene skriver dere i hjertet, vi skulle halta Guds lov av hjertet. Av hjertet. Og her haksta lov, kærløkens lov. Han som ganger kærløk, han oppfyller lovene. Kolosserbrev 2, 16-23, og Jesu navn. Let i omgang mann tessvegna, ikke her? Kvarsvegna, han sier akkurat tessvegna. Kvarsvegna. Vi må være atter til vers 13. Og tikkun, verande deir og tykkara syndun og av omskjering kjøtstikkara, hevur han livande gjørst, sama vi honom. Hevande fyrirgivet tikkun allar misgjerir, Kristi vegna sjåvande. Slettandi ut håndskrifterna av fyrirgipanon, som er i møte okkun, til hver for vidt at du bråter Guds på, så var det skriva i møte okkun, loven vittna i møte okkun, til slette ut. Slettandi ut håndskrifterna av fyrirgipanon som er i møte okkun, som var anstøys okkun, og tåg henne borster til å si håndskrifterna, til å si brevet, skuldabrevet. Neglandi henne håndskrifterna brevet til krosshansere. Mot skuldabrev nelt til Jesu Kristi kross. Kom ikke snakke om mine synd. Min synd fører på Jesu kross. Han døy for mine synd. Hun alle på hånden. Jeg finner alle Jesu Kristi rettvise. Og Jesu Kristi det gamle testamentet jo alt oppfylt. Oppfylt. Så sier han i vers 16, let i ånga mann tessvegna, førstvegna, jeg tror at okra synder jo alt, til fyrir vegna tessa Jesus hever sikra. Nå, jeg leser i vers 15. Og hevande avvåpna fyrsta dømer og måtter, helt han søgning av tøymon åpenlyslega, stor sigrande i tøymon og i hånden. Jesus Kristus stor sigra i måttenon, etlo antonon og djevlenon, og i hånden og i sunnen fullkjørda verset av Golgata krosset. Tøy sier han, let ångan mann tessvegna, døma tikkun og i mæte. Måste jeg tatta. Og tøyn vøyge brevur, som huksar om tega nu. Huksar om gamla testamentliga forskrifter, som ikke omgång Guds på. Let ångan mann tessvegna døma tikkun og i mæte, etla og i drekka, etla kvart vi vugur øynun halgjedei, etla om nøymannan, etla om sabbatsdeanar, til adventistar, til gjeras nek vite halda sabbaten. Gjer så vel, halde kvart til vilja. Jeg halde ikkje sabbaten. Og jeg husker jo ikkje om hva de eter. Først i kjøtt eller blod eller nekka som helst. Så sier han, hver ting en skutje av kommande tingon. Hva en skutje? Jo, mæter og drekka
og halde det nøyman, alt det som jødene måtte halde, det var torra trygg. Det ikke okkara trygg. De tingene var bare skuggar av tusen koma skulde. Hver ting en skugge av kommande tingon, men likame Kristus. En skugga og et likam. Ja, skuggen så en skuggen av likamen. Likam Kristus, videre i Kristi, de var bare i skuggan. De fyllte nøkron som peika fram til det som koma skulde. Vi standa utui, og det ta fullgjørt i Kristi. Og ta skal vi ikke lette nekkan døme okkur om hva skrat Mauselau sier dette, og du måste ete hatta, og det nekka som jødane finner ta, og som de levde under ta. Vi ikke undrast nærmere. Ikke til at de tog bøyene opphevei, de ikke opphevei. De ikke sinti, og de loven heila og rettvis og gau. Og loven ikke tidsen bursdur, men som hon ikke vever til frelso. Det bare Jesu Kristi fullgjørende verk som vever til frelso. Ja. Og så halda vi de tog bøyene. Det første troi har vi god å gjøre. Det neste troi har vi okkara innara, meira så snar, og så det nasten. Nei, så det foreldrene først, og så det personlige, og så det nasten. Det først god, og så det innetter, så det tøyne nærmast og foreldrene, og så det nasten. At du skal elska deg, elska god, og elska til nasta. Så sånn tenker Jesus sammen om levna. Og ta i heilig anden bor ut der, og du frelstur og gonger i andan, så heldig du levna, du ikke om den gang. Du varst at du ikke er likva, og du lyder ikke. Heilig anden hjelper der, ikke gjøre det. Og alt det her, drive hår og stjæla og alt det her. Nå, det vil du ikke. Her er det god der, kjem ikke på tal. Ja, og så sier han her, vi skal halde om kvile det og alt det her. Ja, det har vi gjort alt med liv. Men det kviler ikke av tog. Det kviler alt av Kristi. Det alt. Det alt lagt av han. Og og i hånden alt fullkommet. Ikke 55%, 100%. Sånn det, du. Sånn det. Vi leser vi her, lät i ångan mann tøla tekken fra tekkara sigursprysi og i friviljuare eimukt og tilbyana ånglun, trøndjandi inn i de tingene som han ikke ser, fafongdar lian i uppblasen av sin kjøttlige hoa, og oi haldande fast vi høtte. Så her det vil jeg tilbya, for det første, snakk om mat og drekka og halde det, alt det gamla testamentet, og så vil jeg tøla til fra tunn sigersprøyser. Tunn sigersprøyser til at du fylgjer Kristi. Og lojen honom, og fylgjer hans her boven, boa trunna. Så måtte du kjenne trunna, og boa henne, og ikke falslære. Ikke gammaltestamentlige trygg. Kristna trygg. Sanna kristna trygg. Låt det være det. Det det som røyner boa der nå. Hessi her, disse vittløyerne her, tar halde ikke fast vi høtte. Fra høtte til Kristus, det stendur stauren ha her. Fra kvarjon alt likame vi lion og bondon, fåande næring tænaja, og bonde saman, veksur vi vøkstre gods. Kvarsvegna tid vere deir vi Kristi fra badna lærdommen heimsins, og Kristi til badna lærdommen heimsins. Jeg får snakke om slukt hva vi kunne ete og ikke. Det badna lærte om heimsins. Vegetar og sånt. Det badna lærte om heimsins. Og vi som passer på hjørna, vi dolka for et eller alt det. Det badna lærte om heimsins. Hjørnen skal brennast opp. Hun har bare en av seg livet tog. Og så gjør vi god opp når hun ikke gjør. Kvarsvegna tid vere deir vi Kristi fra badna lærdommen heimsins. Kvoi, som tid levde i heimenon, tid undergivner fyrir reglugjerum. Som vi levde i heimenon, det vil si utanfor Krist. Kvoi vi til undergivner fyrir reglugjerum? Det vil si manna på. Nemme ikke vi,
smakkar ikke, handfær ikke. Du vet, det blir alt til synd, du vet, det finner på, og gjøre manna på. Det blir det samme som fariserene finnast vi, at du vet, at trusta i falsk at møvelige ting som de skulle gjøre, men de tar helt ikke andan ut i, som kærløy til Guds, og kærløy til nastan. Nei, tar helt det bare vi en tvingsle. Og Jesus sier der, tar gjør det ikke det som du snakka om sjálfur. Tar norsk ikke de tingene vi under fingersøgnen. Så det bare det som henne skulle gjøre. Det det som det å være en fariseer. Nehmer ikke vi, smakker ikke, handfær ikke. Hver ødel for at tøynast vi nuslene. Alt det til for at det tøynast vi nuslene. Det vil si, det giver okken å nøyta, å bruka, og ta fest. Ja, det alt giver okken for skapninger. Giver okken hjørner herrans og fytling hennere. Det giver okken å bruka. Bruka det så vel. Hver ødel for at tøynast vi nuslene. Etter bovun og Gudslæren manna. Etter bovun og Gudslæren manna. Ja. Hver ting vust hava et søgni av vilja, et søgni av visdom og vilja tilbyan. Det ser ut som det heter visdom. Vilja tilbyan og eimukt og vannrøsning av likamenen. Det det som katolikker gjør. Øylig fasting og pøyna likame. Du vet. Men på en religiøs måte, ikke i sannløyga, ikke til at du nu vil halka det at be i det for tøy, og du fastar for tøy. Det noe annet. Dette blir noe som det gjør ut i myskenen, utan sannan kunnløyga. Tøy det bare et søgne. Det vil si at det ser ut som det satt, men det ikke. Eimukt og vannrøsning av likamenen, ikke i nekrare æro til nøktingen av kjøtten. Det en æro i æsten her. Og det nøkter ikke kjøtt, det nøkter ikke. Det falskt. Ja. Nå har vi tås i 1 time 20 minutter. Jeg må være rundt av. Jeg var ikke rett og hvordan jeg skal rundt av. Det akkurat som at jeg kunne tås av lunch etter rett. Og det var skulle jeg ble grullet lengtligere. Jeg som catcher lukket som alt vi, og det ble så negv. Pluss alt mot egna, altså. Det ikke bare Guds ord, man rønner lett Guds ord opp, og så kommer andre ting, det ble så lengtlig alltid. Om skilta meg. Men så det 4 Timotheus 4 fra 8. Nå, anden talar tøyelige, at oi hinn 17 og tøyenon skulle sommer færa borstur fra trunne. Apropos tar som vøyger i trunne, tar kanskje akkurat oi trunne, ikke pur utanfyr, men tar vøyger. Til som største, til skulle teka dekken av en slukon. Til det som rønner gjerra nå, vi har spola dekken og flantja dekken sintur. Gjer det av kærløyga. Jeg avdøyger lignende fire dekken, valgt sikna nøy dekken. Det ikke til at jeg heter dekken. Ankan. Ikke en gang at jeg var vittne, som kallet vi en rævlig året i Janne, det har de angastet høyma, fire kjemmer til, valgt sikna nøy det, gau gjer det. Lukka som jeg skal fire kjemmer til her, men valgt sikna nøy det, forstått at det vi det flest av Jesu Kristi nøye, aløyna. Og alt det her, det var i skuggan. Det dreier seg ikke at her. Forstått nu. Tjän gode i andan. Tjän gode vi at bo øren gledebåskapen. At jeg kunne bli frelst. Øyna vi øynfaldare trygg var Jesu Kristi fullgjørda versk av Golgata krosset. Bo dem til. Nå anden talar tøyelige at og henne 17 og tøyene skulle sommer færa borster fra trunne, gjevande gætur etter tøland i anton. Lukka som Ellen White gjør det, hun gav gætur etter tøland i anton. Akkurat som Muhammad
var det en angel fra goden, og lykka lydig som det var til Joseph Smith. Tog at det stender ikke Guds års rønslo, for det var kannet av ordlene, så sørst det at det er falskt. Dundrande falskt. Djevande gater etter tølande andon og godslæren av djevelen. Talande ligner i hykle, hevande sunna samvisko brennemersta vi en høytun jatne. Det har ikke røyna samvisko. Det har ikke røyna samvisko. Tala samvisko er brennemerst. Forbjauande a giftast, hadde katolikkane. Og bjauande a frahalda fra mætun, hadde adventistane. A frahaldande, det er bjaua at halda det fra mætun. Det er ikke nøytestamentligt. Ikke utan du varst en korintar i fyrstu öld. Her som hese tingene var aktuell, og du sagt kvui. Det er vi offer kjøta gjerra. Det er ikke samme vi tog. Det er ikke aktuelt til jokken. Det er ikke vikommande. Men at vi skulle bare tilby herren, det er stadigvæk vikommande. Og vi ikke skulle fremja silløyse, ja? Ikke fremja hårdom, det er stadigvæk vikommande. For bjauande er giftast og bjauande er frahalda fra mætun, som God hever skapt til at vera tiknar i møte. Vi takkar voitan av tøymon som tryggva og kjenna sannløygan. Det er det som vi løser om 4 grunn 20, er vi som har kunnløyga. Vi kjenna sannløygan. Sannløygan er kvært. Det er det som kom ned av himne til Peter. Det som God vil halka til nå. Nå er det bare Jesu blod eller ikke. Ikke hos om det gamle testamentlige. Jo, det er ikke bøyene, det er jo en her, det er døma til som sintere. Flytja så til Krist, og vil uilaten hans er rettvise. Så loven gjør så gagn. Men for du ikke røyn, for du ikke røyn å være en levitaprester i Nye Testamentet, så er du totalt blindur. For bjauande er giftast og bjauande er frahalda fra mætun som God har skapt til å være teknare møte vi takkarvoid. God har skapt det til å være tidsi møte vi takkarvoidan. Er tøym som tryggva. Og kjenna sannløygan. Tryggv og kjenn sannløygan. Du kan stekke møtes ned, hette skapt av God, gjør en herrens og fytling hennara. En kaup, hva er en kaup? Drekt blau i jorden hver. Gjer i kvørstje til derfra. Takka Jesu. For hans er blau. Det er det eneste blau som er nekkan tøtning. Han ikke kaupa blau nekkan tøtning. Og han ikke kaupa blau gjør det bortan heldur. Ja, blev det som du avskar av det, så skal det nok være, du skal nok være blivit i ordan at en mann har søtt i Latlanda. Tøy at hver skapningur Guds er gaur, og ikke at være havna, ikke skal havnast, ikke skal vrekast, ikke øyre vrekast, eller ikke burde vrekast. Det vil tidsi i møte vi takkar voitan. Tøy at det vil halka vi Guds åre og bøn. Alt som jeg etter vil halka vi Guds åre i bøn. Øysten til mamma gjør meg blaupilso. Jeg gjør ikke så året. Jeg tror ikke tvattla. Jeg etter bare pasta og pizza og gjør meg grøyteratt og støyge akkurat vi kvart. Jeg tror ikke. Jeg vil bare sitte og arbeide ved Guds åre. Men mæt hos jeg i vil høver tjom. Det gåast. Kan äta kvärt som helst. Jag kan äta kvärt som helst. Det är söver om folk som är fangsle, som är livet av råtton i Aravos kristen. Det är inte skatta till alla fjärnaste. Så kom jag ut av dit, vakna var signa nöjtekon, och Jesus var signa tekon. Push, push.